Trimmen. Der ligger huset til Tommy og Kjellaug, som de har kjøpt. Ja, men nok om det. Så går vi. Kom. Skal vi gå over elva her? Det er tøft gjort av dere. Ja, her er det mor og sønn. Og vi er opp med kraftforsyninger. Kom, Moe. Vicky. Da er det ny bru. Da skal vi stoppe.